Visste du at PowerPoint kanskje er det beste, enkleste og gratis programmet til å gjøre skjermopptak? Men denne gullfunksjonaliteten, den er gjemt for de fleste. De fleste har den, men vet ikke om den. Hvis du kjenner til Office Mix, som var en tjeneste Microsoft hadde tidligere, så er det faktisk akkurat denne tjenesten, bare at den har blitt integrert inn i din helt vanlige PowerPoint. Hvis du ser på skjermen nå, så har jeg en beskrivelse av hvordan du går fram. Jeg skal også vise det ved å klikke meg gjennom denne rekka av oppgaver jeg må gjøre for å få aktivert opptak, som denne fanen heter. Jeg går på fil oppe til venstre i PowerPoint, så går jeg helt nederst til venstre og velger alternativer. Etter det så velger jeg valget som heter tilpass bånd på denne hjelpeboksen som kommer opp. Og så må jeg bla meg nedover i forhold til å aktivere opptak som ligger her borte til høyre. Og det gjør jeg ved å klikke her og få en hake. Jeg vil også aktivere tegn, bare for å tipse deg om det, for det er en fin måte du kan tegne inn i PowerPoint med, men det er ikke dette vi skal vise i denne filmen. Så trykker jeg på OK. Og som du ser oppe på toppen her nå, så har jeg fått et fanark som heter opptak. Nå klikker jeg på opptak. Og her får jeg en veiledning i forhold til han vil vise meg hvordan jeg skal gå fram. Og her trykker jeg meg gjennom denne veiledningen som viser hva vi kan gjøre for noe. Dette er jo egentlig en funksjon som er laget for å spille inn filmer i PowerPoint. Men den funker på veldig mange andre måter også. En kjapp visning av hva som kan gjøres her. Hvis vi går bort til venstre, så er det et valg som heter spill inn lysbildefremvisning. Trykker jeg på den, så kommer jeg inn med et kamera og kan spille inn hvis jeg nå trykker. Nå er det litt feil med kameraet mitt, fordi at jeg bruker denne her samtidig som jeg viser denne filmen til dere. Så jeg trykker på spill inn, og da jeg trykker på spill inn, så tellerne 1, 2, 3. Og så snakker jeg fortløpende hva jeg vil si om dette lysbildet, og når jeg er ferdig med dette lysbildet kan jeg enten trykke på stopp eller trykke på neste lysbilde. Når jeg nå sier at jeg er ferdig og trykker på escape, så er jeg tilbake her, men det jeg har fått nå, det er at jeg har fått en video. Så snakker jeg fortløpende hva jeg vil si om dette nede i venstre, i høyre hjørne. Jeg tar vekk denne akkurat nå. Sånn kan du gå gjennom en hel presentasjon og spille inn små filmer til hvert enkelt lysbilde. Og så går du til fil eksporter etterpå, og så eksporterer du det til en MPEG-4-fil. Det som jeg synes er mest spennende, det er den valget som heter skjermopptak. Fordi at da bør ikke sluttproduktet nødvendigvis ligge inne i PowerPoint. Jeg trykker på knappen skjermopptak. Og den kan jeg nå bruke i alle mulige programmer. Her er jeg tilbake i en annen presentasjon, og ser dere at muspilet mitt, som står til venstre for A-en her nå, har blitt et kors. Nå tar jeg og drar over hele skjermen, fordi jeg ønsker å gjøre et skjermopptak av hele skjermen. Oppe på toppen har jeg fått en verktøylinje. Her kan jeg velge å spille inn pekeren min, at den er med, men jeg skal trykke på den knappen som heter spill inn. Og det som skjer da, er at jeg trykker her, teller ned her også. Der starter opptaket, jeg spiller inn en videosekvens. Når jeg er ferdig, så går jeg opp på toppen av skjermen, og stopper opptaket, og der stoppet jeg opptaket på 9 sekunder. Dette ble nå en video som ligger over hele lysbildet. Der starter opptaket. Denne videoen kan selvfølgelig spilles av i PowerPoint. Men hvis du ønsker å lagre dette her som et skjermopptak-video, så gjør du følgende. Befinn deg oppe på selve filmen, som dette bildet nå faktisk er. Høyreklikk. Og velg lagre medier som. Nå skal vi flytte den filmfila ut av PowerPoint og kanskje bruke den i et annet program, eller gi den til studenter gjennom et LMS eller lignende. Jeg trykker lagrer medie som, så må jeg gi et navn på denne fila, og den er i videoformatet MP4.
Jeg kaller den for test, og så må jeg velge hvor jeg skal legge den fra meg. Jeg legger den fra meg i mappa videoer, og så trykker jeg på lagre. Nå lagres denne som en videofil, og hvis jeg går ut i filbehandleren og går inn på videoer, så ser jeg at jeg har fått fram filmen test. Der starter opptaket, jeg spiller og der spiller jeg av filmen. Når jeg er skjermopptak er helt klart den funksjonen jeg bruker mest her i PowerPoint-opptak. Men for å si det, det går an å sette inn skjemaer fra Forms. Det går an å ta bare stillskjermbilder av en skjerm. Det går an å sette inn videoer. Det går an å spille inn lyd. Det går an å publisere videoene til tjenesten Stream fra Microsoft. Men som sagt, det jeg bruker aller mest, det er skjermopptak.